Efter to ukers fravær er jeg endelig kommet tilbake til mitt herskap, som allerede har oppholdt seg 10 dager her i Rolettenborg. Jeg trodde at de ventet utålmodig på meg, men jeg tok nok feil. Generalen virket svært selvsikker. Han slakket litt med meg i en nedlatende tone og sendte meg snart videre til sin søster. Jeg fant Maria Filipovna på hennes værelse. Hun var øyensynlig sterkt opptatt og hørte likegyldig på min beretning. Men pengene tok hun imot og talte dem med en gang i mitt nærvær. Man ventet gjester til middag, vår franske greve og dessuten en engelskmann. Nå har mitt herskap penger igjen, og det skal utfoldes en imponerende gjestfrihet slik som i Moskva. Da Polina Aleksandrovna fikk øye på meg, spurte hun hvorfor jeg hadde vært så lenge borte, og så gikk hun sin vei uten å vente på svar. Det gjorde hun naturligvis med hensikt, men vi får snakke ut med hverandre siden. Det er så meget å snakke om. Jeg fikk anvist et lite værelse i hotellets 4. etasje. Man vet jo at jeg hører til generalens følge. Det later til at det har lykkes dem å gjøre seg bemerket. Generalen gjelder her for å være en rik russisk magnat. Allerede om formiddagen, like etter at jeg var kommet, lot han meg veksle 2000 franksedler. Jeg vekslet dem i hotellets kasse. Efter dette vil man sikkert tro at vi er millionærer, og denne oppfatning beholder man nok i alle fall en ukes tid. Jeg ville ta Misha og Nadja med meg for å gå en tur med dem. Vi hadde allerede kommet ut i trappen, da jeg ble kalt inn til generalen. Han ville ha beskjed om hvor jeg skulle hen med barna. Men han klarer aldri å se meg riktig i øynene. Mitt blikk er så gjennomtrengende og respektløs at han blir rent forvirret. Han snakket svært oppblåst og usammenhengende. Han påla meg at jeg ikke skulle ta barna hen til kurhuset, men gå lenger bort i parken med dem.